här står uppstilt i fangedrakt, täpp och grin i, täpp och grin i. Och bejnat rocker i slavtakt, täpp och grin i, täpp och grin i. Men aldrig så du en här så fri, få böjda nacker och få kryper i som på grin i. De ble skutt i dag morges klokken 10. Ingen rettegang, ingen omsvøp. Etter stormfyrstens tordentale så ble de kjørt rett videre. Ventelig like til Akershus eller Hovedøya. 18 unge, kjekke nordmenn er ikke mer. Såre og vase og stemme våre sinn i en lysere takt og stryke alt som ikke kan passe. Det var en gang en rittersmann som bodde i en borg. Han var så rik som det går an, men hadde dog en sorg. Hans frue var nok ung og skjønn til øyets store fryd, men det ble sagt at hun i lønn var ødsel med sin dyd. Barbersprit, eller hårvann som man kanskje skal kalle det. Og det var nok en viktig ingrediens da i disse festene. Og det var en sånn fest hvor en av de hadde satt frem alle godsakene sine på et bord, og en av de unge fangene så utover dette bordet og sa: «Ja, men se på dette her, karer! Dette her har en neggukke ute!» Og da var Otto i gang. «Det har vi, det har vi, det har vi neggukke ute! Nei, det må være utrivelig der ute i det fri!» Otto skrev viser vi kunne synge om lengselen etter frihet og harselas over alle stupide forordninger. Drømmen om alt det gjeve vi en gang skulle gjøre når krigen var over. Når andre i leiren fant fram sjakkbrett og kortleik, så fant Einar Linderud eller Otto fram den hjemmelagde ukulelen fra det hemmelige rommet og slo an akkordene. Aldri har jeg noen gang lengtet slik til vårens fuglesang. Når den kommer, skal jeg uten tvang felle gledestårer, for jeg har alltid tenkt meg det, at når det her en gang igjen blir fred i vårt vakre land, så skal det skje på en dag om våren, uten å beskyldes for radikte, tør jeg påstå at den våren er i sikte. Det tyske storskinn vokser jo for hver dag som går, så det lakker mot vår, det lakker mot vår. Og så, ettermiddagen den 7. mai, begynte det. Det begynte med ukjente lyder fra mannsavdelingen. Bråk, stemmer. Så kom løpepiken springende gjennom gangen og ropte at alle skulle ut til luftegården. Der ute i luftegården stod en mannsperson i sivil. Han kom så opp på en kasse og presenterte seg som Harry Sødemann, svensk politimann. Han var kommet for å fortelle oss at vi var fri, sa han. «Från denne stund skal ni inte vise någon servilitet innenfor era tyske fångvåktere.» Et sekund var det stille. Så steg et jubelskrik mot himmelen som måtte høres over halve Bærum. Vi kastet oss over den nære stakkars svensken. Vi danset og omfannet hverandre. «Den kjære lille Tor, far er kommet hjem, trenger ingen blomster. Savner ikke dem, for du er både blåveis, rose og fjol. Men jeg skal sørge for at du får nok av sol. Hva skal vel jeg med hage? Det trenger ikke jeg, når jeg har fått i gave slik en blomst som deg. Kjære lille Tor,
kommet hjem. Trenger ingen andre blomster, savner ikke dem.